vann det første gang. Ja, og nå skal jeg ha den. Det var de skuddene oppå her som var skikkelig, så er det ikke mulig å ta. De sikkert øver masse på. Men de blir man så redd. Man har ikke lyst til å få de i høyre. Det er vanskelig, altså. Det er vanskelig å få armen sin opp sånn. Vi har jo lukket på første plass hele tiden, så jeg er ganske fornøyd. Ganske fornøyd, for vi kommer ikke til å rike noe særlig mye ned. Kommer sikkert på andre, tredje plass. Det er bra.